Det er mandag. Jeg er redigert i 4 timer. Og krasja PC-en. Jeg har vel egentlig innsett at det er grassroots er bare å glemme. Da blir det bare å banke ihop en bil for å fare. Jeg kan gjøre det, men jeg skal også bygge hus. Hallo. Så jeg rekker ikke alt. Så jeg har nå bestemt meg for at nå skal jeg få ferdig bilen, jeg skal gjøre. Men den andre bilen jeg har her, E46-kupéen, den skal jeg flytte vekk på et lager for lenge. Og så får jeg jobbe på bilen når jeg har mulighet til det. Så henter jeg kupéen igjen når den er ferdig. Så denne episoden blir litt annerledes enn jeg har tenkt. Egentlig resten av våren blir litt annerledes. Så jeg kommer til å fokusere mer på å få ned i motor og få det til å funke og få litt trening og kanskje på et par små treff og så. Få det til å funke før jeg stresser meg ut i noe jeg ikke burde gjøre. Så jeg skal få være med på det også. Så nå må jeg få... Oi. Gjør en annen ting med. Jeg skal se litt oidigheten. Få en litt dineros til å kjøpe deler til kupéen. Få en se når... en vakker dag kjører når den er ferdig, hva motor som blir nede i den. Men det er ikke noe poeng i at den stender der og bare støver nede. For jeg tror det at når jeg er ferdig med bilen, så har jeg sett den ofte så dyre at jeg har ikke råd til å få havari på den. Så da må det bli en annen billigere eller annen alternativ. Det må komme bedre alternativ etter hvert. Fjørbein, gamle fjørbein og spindler. Så jeg skal sette på, da blir han litt lettere og da blir han litt lettere å flytte på. Drille på en henger og bare gikk på. Cheers.
Fikk ikke flytta over indre ledda. Så da begynte å ligge seg godt helt annet noen gang. Oppa en rosa flott deg. Det var han som hadde stasjonsvogna som lakka. Interessant farge også. Vemodigt, men jeg kjenner det. Det skal bli godt å få noe ut av synet litt. Kanskje jeg gleder meg litt mer til å begynne på nå, for nå har steget så lenge. Har steget rett framfor nasa på meg i to år nå. Der har jeg bare gått og sett på nå, aldri kunne ha gjort eller hatt råd eller til å gjøre noe med nå. Så nå skal jeg bare pakke noe vekk. Få på en presenning på nå, og bare glede meg til jeg skal begynne på nå. Kjøpe inn ting til nå, og bare smyge under presenninga, og glede meg. Så når jeg får testa motorpakken nå i andre bilen, se om det funker, så tror jeg det blir bra å begynne på igjen til neste vinter. Men først så må jeg selge to i setten. Det har jo blitt så dyre motorer nå, at det ikke er råd å... Hvis du vil ha vari på deg, så har ikke du råd til å... til å kjøpe nye. Hvis du er jo heldig og der du knuser blokker, så... Ja, i dag koster det fra 40 til 60 000 bare for en blokk, eller for en motor. Hva koster det om et år? Hva koster det om to år? Det blir ikke flere til deg. Ikke før jeg begynner å lage deg på nytt. Og det kan jo være ikke med mulighet for det, men det vet ikke, og det tar ikke sjansen på. Så da synes jeg det mer fornuftig å kjøre med amerikansk V8-blokk. De er nå i fleng bort i Amerika, så det går an å bestille seg 3-4 stykk. For samme prisen som du betaler for en to jeg sett. Så det burde gå bra. Men nå skal vi se om jeg penner opp på.